Heisann, kjære internett, og velkommen til en splitter ny video på min kanal. Jeg håper du har en kjempefin dag i dag, fordi at i dag så skal jeg og du se på en legende. Og jeg vil anbefale en butikk til deg. Den er liten, men inni er den stor, med masse hyller og et kjøkkenbord. I desember så tok jeg og laget en video som heter Når butikker lager musikkvideoer. Og der tok vi en titt på en guttunge, en rødhåret gutt fra Trondheimsområdet, som har laget en video som heter Her på Memos. Og jeg tenkte at, har han ikke noen flere musikkvideoer på kanalen sin? Ohohoi, og det hadde han! Så jeg tenkte at i lag så skal jeg og du og dere seere, vi skal se på en ny musikkvideo av han Even Ekstra, YouTube-brukeren Even Ekstra, han som laget Her på Memos musikkvideoen. Vi skal ta og se på legenden. Så vi skal ta og se på musikkvideoen som heter Ring og bestill, og dere aner ikke hvor jeg gleder meg til å filme dette. Jeg er så sjukt hype for det her, som jeg... Let's do this! Faen, det er datteren i snyet nå, vet du, altså. Det er jo kaldt ute. Vær nå forsiktig når dere spiller inn. Tenk HMS. Og han Even som lager disse musikkene tenker bare at, nei, vet du hva? Du, din fucker, du datter i snyet. Jeg skal teabag deg her og nå på kamera. Så... Hallo, vi trenger å ta en prat. Og jeg har lyst til å herme etter han, men jeg føler det blir slemt av meg. Fordi at... Altså, det som jeg sa på her på Memos musikkvideoen som jeg reagerte til i desember, jeg liker denne fyren, sånn helt genuint i mitt hjerte. Han har charmert hjertet mitt. Og jeg merker at han har en sånn, han har et driv for å lage disse musikkvideoene. Det respekterer jeg faktisk. Hallo, vi trenger å ta en prat. Vi må trenger å ta en prat. Herregud. Og så har jeg brukt Aqua sin Back to the 80s som instrumental. Du har brukt Aqua, dude. Det er ikke mye kredibilitet å finne det her. Come on. Jeg skal bestille litt mat. Bestille litt mat. Må ha det levert i kveld. Oh, wow. Skal feire bursdag med Kjell. Har du skjønt meg på foreldre som kaller ungene sine for Kjell? Og så kan dere se for dere en baby som heter Kjell. Nei. Jeg ser bare før med en 80-åring. Ja, god dag, hva skal du være? Vi har litt tilbud på bær. Vi leverer klokka 5. Wow, et sted i Trondheim vi finner frem. Try not to laugh challenge. Ring og bestill, velg hva du vil. Mer enn legg fast, du får det til, ja. Matkroken ring, kjører på et megatilbud. Så er han bare så skikkelig gira av med når han filmer. Han har sånn skikkelig spruddel over seg. Han er så glad. Jeg er sikker på at når dama dumper han, eller når dama gir han klamydia, så smiler han og lager en sang om det. For faen. Så seriøst, det går ikke an å ikke bli glad ut av å se på det. Til og med jeg, sure meg, blir glad av å se på dette. Gratis kraft med dag. Hadde dere ikke tømt butikken før dere filmet dette, med tanke på at du måtte sensurere den kunden som gikk i bakgrunnen der? Gratis kraft med... Hvordan klarer du å filme når det kunden der har blitt dritflau? Gratis kraft med... Og han kunden bare sånn, åh, hva faen er det her? Ok, jeg tar opp telefonen og later som at... Og til deg! Det er fri, vi er lunde innpulsjøp. Hva streg oss? Du sparer penger over det dyr. Flere kameraproduksjon. Vestregåsen, yeah! Matkroken. Hverdagen er travel og intens. Hverdagen er så travel og intens at du må kjøpe deg en liten boks med Pringles og avisen. Kan du ringe, send mail og fax? Du kan slappe av, alt er i boks. Alt er i boks mens du drekker en cola-boks. Det der er smart. Clever writing. Så du sa også litt over at her skal, vi kan skrive til fax. Fax! Lever vi på 90-tallet ennå? Åh, er det noe vits og feil på butikken? Nei! Når du kan ringe og bestille. Ja! Du slipper å kjøre bil i trafikken. Daglig varer på døra når du vil. Ah,
Det der kaller ikke jeg god service når du driver på kassa sny nedover nakken på de du leverer varene til. Altså, da hadde jeg blitt ganske sint og krevet pengene tilbake. Ring og bestill, velg hva du vil. Jeg er det matkroken. Du skal ha det. To pakker kondomer, det nye pornobladet fra, hva det heter, Absolutt Sex, ja. Ja, jeg skal ha det i kveld. Også, jo, ta forresten, ta med noen tørkeruller. Det kommer til å bli grisatt, så... Thank you. Matkroken bring. Kjører på et megatilbud. I fare for å bli tolket som en rasist nå, så vil jeg påpeke at jeg stemmer hverken på noe rasistisk parti eller noe sånt, så jeg er ikke I'm not a racist. Det er jo ikke rasistisk om man sier det heller, altså. Men folk tolker alt for å være rasisme i dag, så jeg disclaimer det bare uansett. Men han Even har altså laget nå to musikk. De to musikkvideoene jeg har sett han Even har laget, har han laget til folk som har innvandrerbakgrunn, som driver butikkene sine. Jobber du på et asylmottak? På tidlig. Det blir mye mindre innfullkjøp. Hva strer oss ut for det pære og mer tyl? På tidlig. Hva strer oss ut? Hva er greia med overgangene her? Det er sånne rød dot som ferrer over han Even når han dripper sang, og så utvider han seg skolen inn igjen. Hva er det som foregår? Hva var det du tenkte på når du redigerte her? Sa han nettopp hva faen til kameramannen? Hvorfor er det her i videoen? Kløpp det vekk, dude! Ok, nå er vi jo så best da. Herregud. Åh, jeg mener ikke å være han som påpekt henger med utseende, ok? I don't wanna be that guy, men... Det er en bedrift eller privat person. Alle blir glad, bare skjer. Og se på tegn... Sorry. Det der var uprofesjonelt av meg, ok? Det er lavmål av meg, og... Men oh my god, se på tegn... Ring og bestill. Vet du hva, jeg er faktisk ikke i tvil om at han Even faktisk har draget på damene. For det, altså, han klarer å skjarmere meg med denne litt sånn tøysatt. Jeg vet ikke om det her er 100% seriøs nå lenger en gang. For det, han, jeg vet ikke. Jeg, faen også, altså. Vel, hva du vil. Men eller faktisk du får det til, ja. Matkroken. Kjører på et megatilbud som sjeldent noen har. Gratis frakt med daglig vare. Matkroken bring. Kjører på, ring og bestill. Velg hva du vil. Mail eller fax du får. Jeg ser dere altså, han Even, han bare ruller på med damene, vet du, gjennom butikken. Han har full stålkontroll på de damene der. Jeg sier det bare, Even. Hvis du ringer til matkroken, bring still kondomer. You're gonna need it, så ikke du får fullt av løsunger rundt om i Trondheim. Because you're a ladies man. Ring og bestill, velg hva du vil. Men eller faktisk du får det til, ja. Matkroken, bring. Kjør jeg på, ring og bestill, velg hva du vil. Men eller faktisk du får det til, ja. Så jævlig hyggelig, og så jævlig jovial, sa det. Cheerios, mate! Så jeg har bare sett med et smil, for han er så koselig, vet du. Tar frem sånn og gjør litt sånn, vet du. Takk, Even, atter en gang så gir du meg perfekt underholdning som jeg kan ha på YouTube-kanalen min der. Jeg ikke har bedre ideer. Men det var altså musikkvideoen Ring og Bestill på kanalen til han Even, som heter Even Ekstra. Jeg lurer på om jeg skal prøve å fortelle et intervju med denne fyren i en fremtidig video. Er det noe dere kunne sett hvis jeg prøver å ta kontakt med han? Fordi jeg har genuint lyst til å prate med denne fyren. Da sleng ned i kommentarfeltet hvis det er noe dere vil se, eller om dere vil se flere reaction-videoer. Da sleng med noen forslag under her hvis dere vil at jeg skal react.
på flere ting. Og så vil jeg takke deg for at du har giddet å se på denne videoen. Hvis du har sett frem til nå, så fortjener du et kakestøkke. Ikke fra mye kake, for jeg kan ikke bak, men du skjønner hva jeg mener. Hvis du liker denne videoen, ta slenge inn en feit og fått tommel opp. Abonner på kanalen hvis du er fette ny her. Og så ses vi i neste video.